Så hva Norge? Spurte kongen. Vi her hjemme tenker at Norge et lite land med bare 5 millioner mennesker. En liten nasjon i den store sammenhengen. De der ute tenker at Norge et land med høy kompetanse innen teknologi og digitalisering. De tenker også at vi langt fremme på bærekraftig utvikling. De ser på oss som pionerer. Norge fremfor alt mennesker, sa kongen. Mennesker som ønsker å bidra, som ønsker å gjøre en forskjell. Nordmenn har alltid hatt en vilje til å utforske det ukjente. Naturen har formet oss over tid. Vi robuste og eventyrlystne. Vi strekker oss langt for å nå nye høyder og de dypeste dyp. Innen vindkraft, vannkraft og solenergi. Innen smarte byer og velferd. Innen kreative næringer, design og arkitektur. Norge baner vei. Verden leter etter nye løsninger for en grønn og bærekraftig fremtid. Visste du at verdens første helelektriske bilferge går på norske fjorder? Og at nordmenn står bak verdens første flytende vindpark? Visste du at Norge gjør grensesprengende forskning på kreftvaksiner? Og at vi bygger verdens høyeste hus i tre? Billboard annonserte de mest spennende popartistene i verden i 2018. Visste du at 2 av 10 var norske? Verden følger med, og verden ser mot Norge. Vår samfunnsmodell inspirerer. For 6. år på rad topper vi listen over verdens beste demokrati. Verden ser på Norge som en pioner på utvikling av velferdssamfunnet. Norge gode på innovasjon. Men vi ikke alltid like gode på å fortelle verden om det vi gjør. Det oppgaven fremover. Vi vil bli valgt også av nye generasjoner. Derfor skal vi skape de moderne historiene om Norge. Hvor vi kommer fra, hva vi tilbyr og hvem vi Vi skal ta en tydelig posisjon som pioner innen grønn og bærekraftig utvikling. Sammen skal vi skape en merkevare for landet vårt. Med vår kompetanse, vår evne til verdiskaping og innovasjon. Vi alle unike, men samlet står vi aller sterkest. For vi merkevaren Norge. Som kongen sa, Norge oss.